Att jag får profetiska drömmar. Jag fick en profetisk dröm i 2008. Så rävliga klarar alltså. Det var akkurat som jag upplevde något. Jag ser en film om natterna. Og det var om sommaren 2008. Sommaren 2009 får jeg til Oslands. Mina første trobånar fer. Ta jink og ting ut i dreimen opp. Særlig til at han satt kona for flammar ta. Men var her. Og til jeg sier at han profetiske dreimer mer. Og han dreimer byrja i vi at jeg stod av en akkurat som en bakka. Og her landet nye for var sortje. Og her var så rævlige aktiviteter. Og jeg visste på en av heter Osland. Og på en av en hei øysene en sans av at dette var lengt inn i framtiden. Og at det hei vi djørsens mest å gjøre. Ja. Man ikke for å kunne kjøpe eller selge utan man være en parster av en avsyn system. Men så hender det at bilen som som blei her som gjørs 8 ta, han ble fløyen her ved en helikopter til til og slepte nyer, og så fer han korrande av sted. Nere i uisen her som en sortje. Og det var et øyelig stressa samfunnet. Og jeg har en oppgave å gjøre det her, og jeg skulle køyre negv. Og jeg får så køyrende sted, øyelig støvrøyker, jeg får rallan til det som akkurat med rallebiler. Vi øyelig skunde enn jeg var fer. Og så sutt jeg ble litt høyt opp, og så sutt jeg nere i Osland, og så sutt jeg, det er bare tåka, men jeg har med landet her. Og så sutt jeg 4 sprangingar, akkurat som atomsprangingar. Oppe fra rymden, ja, va? Øyne Esterlanden, øyne Norrlanden, og nekrar soretter, 4-5, ja, og øyne halde jo rett av ut, halde jo. Og det opplevde jeg som året etter ta i fjord, at det var her, og jeg prætika så øyelig hardt ut i gøtene ta. Det er en øyelig kraft ut i skal se der. Så drøy meg ut i dreiven at jeg kom til Ekerøyrar og fyrir halse på tar på menner som jeg arbeid sammen vi ta i bo her. Og jeg fer inn av vese og så hittir på meg sjálvan, så ikke så rævlig trøytter ut. Og ta bo allant i øymar, du måste vittna for dem. Du måste vittna for dem. Ta jeg var kommet til, jeg vittna for sånne som jeg kunde. Ta kort i øymar alla tøyna. Det var anden som pressa på at du var det. Så da jeg kom jeg ved, så jeg vaska hendene, så hittir på meg sjálvan, og jeg sier vi meg sjálvan, nu er det 38 år, sjurur. Nu er det skildur tverferir. Og jeg fer så neste, etter år i 18 år, at jeg finner denne dreimen, og men jeg her så ringer gamla og sier at hon stinger i sekken og sier opp. Nå gonger dreimen i oppfyllelse. Nå gonger dreimen opp. Men nå jeg kommet, ta byrja jeg på det her, for at Oslands og en fra Ari til Anna kvart, 3 kvart og Ari til Anna.
Nu 20 år, nu 20 år sånn, og jeg har vært 4 ferier her. Og nu kører jeg langere norr enn jeg kan ha gjort før. Og nu er det stekket av i natt og en plass som heter Ausbyrgi. Jeg var her øyne for før i 98, kører bare inn her, lukket med maka, interessant. Men hette det stedet som jeg drømte. Så her er alt, hette øyelig høgt, rundt om, og i myen er det sortje. Hette det som jeg drømte, hette byrjanen. Du kunne tro hette var enden, men hette byrjanen. Det drømte er profetisk i 2006. Jeg drømte om 2008. Og framholdt til nu. Var ting ut i dreimen som du varst. Jeg slett ikke kunne vite. Og òsne var at her, du må skunda der tog at tøyen er stått. Tøy at stått tøy så kommer det her Jørgens merskjo at her, og ta er du utleien. Utleien til skillig at møyne, ta er du lovleiser. Ta kanst du lydde gjerra. Det som du kanst gjerra, det måst du gjerra nu. Ja. Nei, det er utroligt å få en dreim som stadig gonger i oppfyllelse 11 år søttene. Og et annet som jeg opplevde, det er at da jeg stod opp på Årbakkanen, eller på Bakkanen, her er sånn bakke rundt om alle veien. Du ser det her. Det er alle veien rundt. Og 30-40 meter opp høgt, du vet det. Da jeg stod opp her, så ja, det var som et træla samfunnet. Og jeg ble sleppt ur nyer her fra luften, ja, akkurat som en oppgave fra Gode for å gjøre det her. Ja, og jeg måtte skunda meg. Og hver vi kom her, så er det at jeg var skatt, du har 20 dager, du har 12 dager, 14 dager, du skal det her, du skal alle meg rundt, du skal det, og det er vi svart av brått kvønte. Ja. Vi svart av brått kvønte. Og ja. Ja. Ta jeg stod på bakkanen og hukte nyer. Ta var det som at det som var smokka var Ísland, og det som ikke var smokka var alt annet. Ísland var smokka og en særlig hatt. Tog et, og i 2008 krasja i Ísland, fortjærlig, og det datt. Og det var et rævlig strøy, tja folk at arbeida seg oppater. Det bor jo snusten dreimen. Ja. Ja. Nei. Det er spesielt. Og akkurat som at nu, at når alle så årene du litt dreimer med atter. Ikke til å si,
Ta jag får en uppringning från konen nu var en konen som var min kona, hon är inte min kona långt. Och vi ska långt ha en natter. Men att det här tar hon var runt ja och te. Så hej jag finns han drömmen att åren så har jag varit fullständigt du tar var min tjänasta börja. Jag är en ordentlig tjänasta åren till att det är bara ett fall. Kanskje ikke tale her i kvöld. Ongen tog emot meg. Kanskje ikke tale her i kvöld. Så jeg tale i den bådskapen som trångte til. Og det talte ongen. Først jeg glever av misjonshuset, skåpner av misjonshuset, eller nøkre av misjonshuset, nekrastan. Og ja. Så at det ta tjänastan börja och ta lofta i drömmer mer. Ja. Och ett annat, dessa här språngingarna som jag sa. Det var så ofta tala i första fyr, men jag har också talt upp allt så falskt när jag snackar vi hur snägg de tog med Jesus. Og nu var øyne det at, første fyr kom, da var det 2. Og jeg minns om det var 12 eller 14, da var det øyne, og nu var det øyne hesfyr. Det er 4 tal i et rundene, som er vøyt, og det faktisk som jeg snakket vi. Til atresser hesser 4 språngingarna. Ja. Og et annet vær, ja. Ta I vær holdt inn I dalen her, og I sånn Ausbirgi. Ja, ta var onkel kinesere her, og her var en skrellespann, som, hvis du lytte, av øvars kom en at missa låtje, og ta klamsa I, og ta ekka var ordentlig kraft utast vårt. Tog I hette trill rundt. Og det ekka var I. Og så hugsa jeg om et her, at da jeg stod på kanten og hugte nyer, så var det her som Ísland. Og jeg ble slept ur nyer ved en særlig oppgave til at vittna og bære år ut, bære skriva og tala og på 2 manns hånd, etla pratika, og det har vi gjort om til. Og nu sykje jeg til, hva skal det her? Ísland som et øtje som her det ikke var. Og god slipper her nye ved en særlig oppgave. Og tog kom da til mun hikk, tog rød, god og givet her, han har lært til Oslands, det bor ikke jeg gjør sammen. Og hvert år som du sier, alt som du sier, hvis du god har sendt det, og du har sendt det på, og du fastnekker, og du sier det, eller du vorst, det det ekkauar ui. Bare til at det kører vi som bilden her, og alle sånne tekster da. Atter I det her ui Þórshöfn, 5 folk, jeg kjøpte noen pilso, kom ut 5 eller 6 folk, hadde det ikke, testet hvordan om alle stedene tok bøylet av bilden. Det aldri sæs året. At en mever skal tåre skriva alle med rundt, størst og størst, det kan standa, versur bøyplene. Altså, det hittar på mig som om jeg kunne være et monster. Men det ikke. Så kommer det sånne smattende, løytelattende føringen ut her. Nå skiljer det nekka. Skiljer det føres til som stender av her, spør jeg det så. Ja, jo. Så prater jeg bare ganske vanligt vidt deg. Du tar oppgaven langt løs, til langt lyse det, og ser det her, og sendt det ut av Facebook, alle stedene. Jeg var i rett av i 5 dager. Alla stan, jeg kørte I ferslen, altså jeg hukte I speklet, så var en telefon oppe der, så tog det. Og næst var det stekket, og så sendte det. Og kørte I ferslen, så pøyga av det, og her får jeg som biler inn til vost. Her som biler inn. Så sånn ble man,
sattur og ikke kjentur til ikke endamal, men hikk til en førskur troboar køyr rundt alt landet her. Hva er det for nekka? Ja, det er det finnes jeg traktatene sånn, her stender og her om helvete enn ta, altså som det er et veldig sted, og at man må vende om hvis man ikke skal fære her, og man må trykke av Jesus, til øyneste vever ut i henne. Og det som jeg opplevde i dreimen, det var til at jeg fører til et halvforbannet sted. Altså, det var så tungt, og det var så nok støv i luftene, og for at skulle arbeide, altså, det luktest, jeg vil se i en film, en Samson-film, ja, da han var fengt av, og han var sett av trestja. Det var til alle trælene som var her sammen med Samson, det var tannstemningen I sa, nere I uisen her, nere som han smokka, at det var arbeid vid dobbeltarkraft. Ja. Ja. Så det er altså det. Men spennende er. Amen. Det er så at det er ikke mer, det er faktisk ikke mer enn at det burde tas om etter, men jeg vet ikke. Nå er det så gammelt, det er 21 år her, og det er tingene nevner her, det er veldig vilja færdig, altså. Samson, ja. Og innenfor å være I havn, ta seg av med med. Ta seg av med, du er akkurat som Samson. Akkurat som Samson, du er en særlig styrke, sier han. Men det, og så husker jeg også noe med det, ja, Samson, han har 2 koner, ja. Var ikke for koner, for ikke alt det. Men styrken var I haren, og han tjejflatter, og ter og henne tjejandar gods, som halvjanten. Det ikke tjejandar til øyn ande, men vi 6 fasetten, og han kjente så personeren, Jesaja 11:2. Ja. Og at det så et her lukka som, og da jeg vakna etter, og hadde akkurat som ta I Samson, ta jeg hokse og hette ble min oppgave, ja, altså, hadde var som Samson I delen under filmen, ta jeg da sett og han har trestja rundt om her. Det her var akkur sort som mål her, akkur som ble arbeid. Og til første sommer jeg var her, 2009, ta var det nemlig av Reiarfyre, og vittne for en mann som er en svarta kone fra Ghana. Og han tok med Jesus med en vær her. Konan sa verdtrykkvande, men vi bare bør sammen. Og jeg fikk kunnskapar år til forskjellige ting som jeg følte, og nei, det hørte det ikke. Så mamma hever at her, sier han. Så han ringte etter mamma som på en av veien, og de kom her, og jeg ber for dem. Ilt for brinkene, og på inn og hjertan, og sånn ekka. Men Samson, ja. Og en oppgave. Alltid det så at akkurat vil tidsi fra der. Skal du arbeide for godt, så først du ikke alt. De som kjenner som har utrattet særlig ting for godt, de har mistet akkurat. Jo, han ombodde, han gikk rundt om Osland, og ikke hvordan ofte han er. Og han skærer lengt fram om alle som kjenner. Hvor? Til at han mistet annan armen. Han kunne ikke arbeide. Han fikk ikke arbeid.
Og så blev han tro på og han miste armen i Østlandet. Han blev ved å si at det er akkurat som han, at akkurat av seg la etter i Østlandet. Tog måtte han alltid til Østlands. Akkurat av mer ligger etter i Østlandet. Jeg har en son her, varst du. Så det drever på en måte, men så det, jo, til tvei ting, til du varst, jo, jeg skal vite sonen, men så det også hit. Ja. Oppgaven for god. Og at her vet du tar du drømt om profetisk han dreim, og han given av gode til varsta. Tar du så tar han så gonger ut, og tar han gonger ut i fløyre fasett, og fløyre ting, han skal tutsi 11 år, og han slags liver enn. Du tar pengalese systemet ikke kom igjen. Det var jo som dreimen nøysene. Her var det til at du må skunda der, og du må ikke må vite av der, du må krekva det i sånn ekka. Tog at det alt og politiet kan komme etter. Det var inni utøy. Akkar som at han fri øyra. Jeg visste det bare. Ta det så profetisk. Det ringte å forklare, men ta du sarsta, ta det gonger opp. Ta fyrir i jøgnende. Du blir simpelt en fengar av det, ta gruipet det. Og det bæra god som kan såret. Nu du 38 år. Nu du skildur 2-4. Hvis det slett ikke av døy, jeg kunne ikke vite det. Drømte det med en av 23 år. Ja. Eine tjun som jeg kjente som beier deg nu, det Marna og Frans Petersen, bor i Ronavik. Det fikk ikke bøtt. Og det var det her, de hadde ikke bøtt, det hadde bare en hundstein for det. Men alt det som de gjør, og i tog kallet de hadde, det var så rævlig nek mer enn de fleste. Altså, det som de utrattet av, du måtte sette en 20 folk opp, telja sammen en 20 folk, og det lukt snøkron, og i mån til det som de gjør det. De levde jo bare for det. De levde for god, alle tøyene. Og et annet som jeg husker om i det, til det, at han ikke tar man fyrir sålesner at pressa seg. Hvis det ikke, du måste være som en tunna som skramblande, eller skvattlande fotlast. Hvis du rister igjen, så skal det sprutte dum, altså, de skal være fotl i vattnet. Hvis du akkurat som ja, vi gjør og i løt som god skoiner oi, og vattnet hele andene. Og du måst leva dagliga, altså du måst alla tøyina fylla det vi Guds år. Tøy har jeg en fløve som spiller her, vi en mann som leser King James-bøtene, alla tøyina. Og musikk og sånt, men så du måst føresko og ensko King James bor vi. Og en gaua bøk, The Errors i Gazareien in the King James Bible. Du vorst. Og det du vorst, altså, da i her, altså, jeg fer ikke, og her en handel, brukar 4 timer her hitja, det er det som her konfakvitsar. Altså, det er ikke lukt nøkron som helst, hvis man har konfakvitsar. Man slett ikke kunne nekka. Det var ikke.
Og det slett ikke saman futjarlig helt, man har vært skrallar av matter, altså, du har, er 50 kroner etter en? Så må vi bruka det. Nå er vi høver ikke. Hva så om vi kommer hjemme og 50 kroner etter en? Hva så? Det går med vidt. Ja, det gjør jeg så. Så det er valsigna er det. Valsigna. Det er hva det er. Og at det er øyla styrst, så vet du hva? Det hever du ikke uitar sjálvun. Det hever du bare hvis du er skrall tømur og uppgiven og tøv du giver det. Og du slett ikke stålar på. Du trøster ikke av kjøttet. Ikke alle da kjøttet i høver. Paulus sier det. Ikke i Kolosserbrevet, eller hva det er. Have no confidence in the flesh. No confidence in the flesh. Ikke alle da flesje. Ikke. Bare alle av Guds anda. Og her er det til at man ganger og bier, og nippar i han, og løyder, du vet, og bojar etter at han løyer, at han kallar, at han driver. Hvis du tar først, så får du vind i seklene, og så er det så latt. Og så ting hent, jeg gjør, så føler du til, ja, det var egentlig ikke. Jeg kan slik takka meg så fyrir at her. Det var godt. Og da hendt at tingene nesten av seg sjálvun. Som i det var inni til tvøm eldre konen her, og Thorshavn, jeg vet ikke eldre, jeg vet ikke 8 trus eller annet. Og hos ande som kom, og den sikningen som var, og det som hendte. Det er mest og det ble både reier og vater om egene, og andre sier, ble så høyt og brent i kroppen, og hin. Det var systrar forresten. Tog sier Marsta og Maria, andre stakkeist, og hin sett lusteg. Og Lazarus, han gikk at han fyrir ut i gongene, som en øvert harvor. Pura svekkur. Hva det at her, onkur Jesus med kom inn her? Ja, hvor kom han ikke inn og lusta? Men det ville han slett ikke. Så det er det. Alltid er krefter rundt han så han bergast, og få det at du vet. Men da skal det være purast da. Og det drømte er og syste nått. At det nyttar ikke utan Guds anda. Ikke ståle på, ikke gjøre nek ut av sjålen. Gjør det triviella, du vet, at både traktater, kåre traktater og alle påskast, det er trivielt. Gjør det alle tøyene, men medan du gjør det, vi er så biande, og vi er lustande, vi klarer å bli Guds anda arbeid. Guds anda arbeid. Du ta han arbeider, så er alt tøy urslit. Det har jeg finnet røyna. Hvis du hører fra hånden og gjør det som han sier, så er det urslit. Det er akkurat som Filippus, han hørte anden seg halvtid at retta som vaknen og her. Han var rennant, han ville ikke bli for søgner. Tøy rannan. Da han venter for, ja, men anden taler, så vil det anden virka nu. Han vil ikke være atan for anden, han vil være point her som anden vær. Og han hørte han lesa Jesaja profet, og han spyr han, skiler du det som du leser urst? Skiler du det som du leser urst? Nei, hvordan kan det? Og da noen skulle vel løyt med. Ja, kom på. Sett her, så åpner han skriften her for den. Hvor det var, at det var, er det om skriver Jesaja om seg sjálvan, eller om man kan annan? Nei, Jesus. Og han ble så døpter, blups under vatten. Tog han tro at Jesus var soner Guds. Tog han rett til lesjotteren i Johannes 9:35 årsene, at Jesus spyrt han blinda mannen trus du av son Guds, ikke som Bibelen tja Jakob Dahl sier trus du av menneskesonen. Det er ikke
og krav til frelse. Nei, det er at Jesus er menneskesåner, det er at han er sånn Marie, er menneskesåner, det er menneskesåner, men det er ikke sånn Guds, men det er Jesus. Og at Theo Filippus sagt ved hirmannen, han tog som Jesus Kristi goddomløyga, og at han er sånn Guds, og tar han gjort der til, ta kunne han døybast, ta han rett av trygg av Jesus. Sørst det? At det er viktig. Ja. Hvis du ikke sørst Jesus for han som han er, så sørst du ikke Jesus. Så er det ikke han som du sørst. I vil over. Det er man lukka høyt, altså. Og en klott, det er en ære ved å tale en av av Blakgråskaféen i havn, og tog seg om det. Han sa tale verden til at Jesus var skaptur, mot hjertet for oppa doka, nekka så var forferdelig. Jeg røsten opp at han og beit høyt i havnen. Jeg sier at det var satanisk falslæra fra byrjan til enda. Jesus er paven, han som ikke skaptur, han er god hver smørla minne. Og så at det skal si der, at det skal man tryggva. Det må man tryggva. Ja. At han er god. Jesus Kristi goddomlig. Og blinde mævren og Johannes Nudjo som var våren grøtter. Hans likamlige grøying en fysisk avspekling av tog at han var grøtter antallig. Han var ferdig suttja. Hans eier var opplagt om fyrir hvor Jesus er. Han sier sjálfur her vi jødarægi, blinde mævren som var våren grøtter. Og med som mævren var ikke av gode, kunne han ikke gjørst. Så han er sjåvant av gode. Han grøyr en mann som var født blinder, han var 80 år. Tar sværa og søtte vi han, du vart aldøyles føtter i sinton, og lærers du okkon, og tar kasta han ut. Jesus hørte jeg tar du kasta han ut, og tar han ei funnet han, sier han vi han, trus du a son Guds? Jakob Dahl kompanoi, fra blindar skal li. Han sverre i seg, hvor er han herre? Vi stauren ha. Hvor er han herre, at jeg kan tryggva han? Han kallar han herre, Adonai. At jeg kan tryggva han. Jesus sier vi han, tu hever speg, se han, og det er han som talar vi til. Og så hender det, og han sier, herre, er tryggve. Og han tilbe han, ikke han fettel hon til fauta. Han tilbe han. Her som ævren ble frelstur, at han var en grøtter. Han tror jeg sånn gods, som er et krav til å bli frelstur. Han kallar Jesus herre, og han sier, er tryggve, og han tilbe han. Hatta var det King James for å suttje. Gjerninger av apostlene. 8 fra 35. Filippus ta lät upp munsun og byrja i til samme skriftstenen og prætika i honom Jesus. Han prætika ikke fyrir honom Jesus, humbuk. Han prætika i honom Jesus. Det hvis jeg præter ikke til Jesus, så bor Jesus i meg, og jeg præter ikke til han, jeg djever der han. Han kommer i djøgnen med, til han bor i meg, vi sin anta, og sin året kommer han ut ur meg. Han vil bjau over til ur meg, til han bor i meg. Han brukar meg, som så taler ur ta du prætikar Jesus. Og som tar fører av vei i søgnen, kom og tar etan av som vattne, og her med avren sier, så i her vatten.
Hva får han med å være døptur? Så han er prettig for om døpbøysene. At han er til å være døptur. Og Filippus sier, om du trust vi at den hjertet tøynen, så kanst du. Og han sverre sier, trygg ved at Jesus Kristus menneskjøneren, nei, soner Guds. Og han skipar vagnen að standa stillur, altså Filippus, og tar for nyer bæger inn i vattnet. Hvis du først inn i vattnet, så først du nyer og inn i, så du under, så du inn i vattnet. Fullstendig inn i vattnet. Bæger Filippus og hirmæveren, og han døpte han. Tar av steg helt opp under hals, og så han korstet han under. Døpur baptismos av griskun merskir underdutjing. Det merskir ikke sprinkling, eller teka, altså, gjør det sin fukt igjen, eller kan jeg dråpa her, eller det renner sin, og teka hankla, turka det av at på en av veien. Nei, det drukning. Det som symboler på det at tog gamla lov, det gamla menneska dør, og det ryser opp at det nytt menneska. Så er det til symboler på det. Døperen gjør ikke det. Men hvis det ikke hent og i hverdagen, så døperen ikke nekka som helst verdur. Han et øyde, han spott. Du frelstur? Ja, så døper bare til symboler på det. Det lukket som et stempel til for at krystallisere det, til for at vittne det. Hva hent? Hva langt hent? Det hender ikke ui, eller vi døpen. Det øyne som hender vi døpen, det at du blir vater. Antjanna. Det det. Halleluja. Amen. Snakka lusen til morgen, man dreimen i morgen. Og i morgen. Så jeg fikk ikke alt fram og gjør kvalitet her var alt mulig møyre, altså. Til dømes til at dreimen enda vi at jeg korte i fargen, og så så sitter en hund ved siden av meg, og i bilen. Og 2016 var mer given en hundur, du vet, fra til mannen som jeg løya fra 11 til 15. Han sier vi henne, lukka som henne av vekkene, jeg vil slippe bygge og tjatterkjurur. Det var så funnet sortan, hun var fitt. Men henne sa jeg langt i dreimen 2008. Tog han profetiskur på alla måter. Og jo mer jeg husker hva alt mulig som jeg glemmer til vårt, men til dømes hendte det og for 3 minutter siden at for første fyr, eller faktisk for ære fyr, så gist jeg tja Øslendingen som ikke kjenner. Første turen 2009 ta gist jeg tja 2 med nøygiften falken og reier 4, som vittna i 4, og her som mævren tog vi trygg. Men som jeg sier for i trimingkvalitet, så gjerne, det holdt jo i dreimen, for langt sjoer, her. Og sunnasta punkt i Oslandet til Vik og i Myrdal, Vik i Myrdal. Og jeg kjenner jeg har en vinn i Rettjavik som er rattles. Han var den første rattleseren som han tøytte. Han rattles bare Matteus, hei bare tøytte sin tur. Han rattles da ta. Og en Oslandet som do først, du vet. Som vi kjenner vel til å si at jeg giste til hånden og 5 dager med en vær i Rettjavik. Og han sier så, jeg er en syster i Vik i Myrdal, du burde giste til henne.
Så jeg får adressen til Tøymon, så tar jeg komme her til, så kunne de giste her. Og det var sunnasta punkt i landet, og det hørte nemlig, for langt sjoer, her. Hørte i dreimen. Og i tog stenen, knappligene sa i omkra bretar. Det var bretar. Og nå sier det sånn her, vinen som er i Reykjavik, ta i to færen, så får jeg 2 bretar på besøk. 45 år gammel folk som han kjenner, og han har lært denne mannen uslengst i Jøkken Skype i siste 11 år. Og nå kommer han til å vite han for første fyr. Nå har vi 2019, men dette drømte jeg for søren. 2008. Altså, tog det akkurat som her vever alt møvlet til å være våve sammen til vårt. Og som sier hunderen. Ja. Kanskje om tanker om noe annet på nå, men hatt har vært. Tog det sier at det er en profetiske dreimer. Ja, det tror jeg var, som jeg skulle si, at det var at jeg drømte at det ikke var 2006, jeg hadde sagt det enn for Gjørskvaldet, men det var 2008. 8 år enn det hendte. Det hendte jo, det begynte i 2009. Så kom jeg etter 2012 og 2014, og nå er jeg etter 2019. Og hver jeg fer akkurat. Det akkurat som dreimeren vil utliva av 11 år fram i togene, og han slik lever enn. Tog at det var et aspekt av Big Brother. Det var alle som til, nå måste du passe på og køra kjøtt, skunda der og være snildur, møyna leiser og snildur, tog at du vil eklauter. Ja. Og ta var nekka av oss futjarlige òsne. At, som vi vet at det er for å komme, og pengalest system her som du ikke først gjørst nekka utan du er en pastor av en heims ordane. Det er stendig fri framman. Hvordan nær det var det ikke. Det har vært det. Ja, la meg bæra. Snakka sin til det aller sørste. Det er sånn her profetiske dreimeren som jeg snakker om, eller hukser om, og snakker om. Til det at jeg har også tenkt rett. Det var Vårt du dreimer var profetiskur, og han også lengur, og ting og henne gingen ut, men så ting og her, som så jeg har hokst om det, jeg har hokst om det hva jeg for å være her. Hatta manglar. Det var for 5, 6, 6 år siden, jeg hokst om det, akkurat gingen ut, men akkurat manglar. Og så nu gong det ut, det som manglar. Vi er som bare breton, noen som sa, og i samband med bretanar, så sa jeg det at det sa at vi er bor, og bretanar hadde en sånne kepp, eller maveren hei en sånne kepp som vi har nå. Vi sånn ternon, vi ternon og minstre, og han ser vi har bor, så har han etter, så sånne han var så trøytter. Han sånne. Og det er altså det gamle pære som skal komme og vidtja min vin i Reykjavik. Og medan er vær å vidtja min vin i Reykjavik, som nå om 2 viker færre seg bretane på besøk, så hender det som et øyntek, altså, jeg var så trøytter her i korset, jeg sitter her, og så, men han snakkar og forskjellig køyrer, så sovner jeg. Jeg har ikke veka. Høtte, rutlar og sånt. Og da jeg vakner, så sier han, jeg sitter i flent etter meg, det var. Vi tok etter Mr. Bean, faktisk, da.
Og han sier, jeg visste ikke hva jeg skulle flenna meg etter Mr. Bean et eller annet du så stuttlig ut. Høtte ruttla jeg der og satt her og svevd, var det? Og nu gikk det ut. Hvordan det går høttene? Ja, tog hans rokna. Nå gikk minus 8. 11 år. Nu alt gynnt ut i sin dreimen. Det øyneste som manglar til Big Brother og Josens merskje og alt det der. Det det øyneste som manglar. Men nevn åtta træt, det kanskje ikke bort, men medan jeg var her i Ausbyrgi, så leser jeg en skilt her at onkel Søgen sier om at altså, jeg leste av enskon, a beast var i vattnen her til å komme opp og bare av og så. Men her stod det beast. Altså, nu halda vi søgnena utanfor, jeg trykker ikke på eventyr eller noe sånt, men bare til at og i Ausbyrgi til, og det var Ausbyrgi som jeg drømte, og at jeg drømte Josens rujt og Josens merke, det the beast, og enskon, the number of the beast, og her en søgn om et beast, akkurat her. Vi vet at hvert her Jori til Satan. Satans rujt, tar Satan skal komme nyer og i øye, og til at han har bare en stått av tog etter, så skal han fære i møte okkon. Så tid her. Helt underligt. Helt underligt. Men ja, for mer, altså, jeg vet hvor gammel dreimen. Hvis det er jo ikke vårt. God og i himmelen gav meg han dreimen. Og han har båret med og litt med og hilde meg så sånn her. Det er vårt. Og i andan og hjertan at God kan vita så vel. Og vita og suttja 21 år fram i tøyna, hans problem. Og langur. Halt til endan. Og jeg kvile tryggur i hånden, og i hans allmatshånden. Hans allmatshånden. Pura tryggur. Pura sikru tøy. Pura tryggur. Amen. Dette Ausbyrgi. Jeg stod på ikke på her. Her er løy. Og vet du hva? Han 18 her landsenninger. Først du syklet du til ferast du bøyna kaus, han tar en som kommer til farger. Og det var her som er. Mitten jo i stender en odj. Salmur 121, føresko King James. Ein hattarstia sankur. Jeg vil eie mun i hevja til hedjana. Kvean kjemur mun hjelp. Hjelp mun fra herran kjemur, som gjør det himen og gjør. Han vil ikkje loiva tun fæut at vikast. Han som til værar vil ikkje durva. Så i han som værar Israel skal kvarskje durva edla sova. Herren vaktare tuin. Herren tun skudje, vid tun høgre hånd. Saulen skal ikkje slåa til dagen, edla nottena månen. Herren skal varvoida til fra ötlun ytlun. Han skal varvoida saltuina. Herren skal varvoida tunna utgångt og tunna inngångt
fra hesu tog fram, og enn ta om æver møyr. Amen.